Hallo Løke, nå hjertelig velkommen til en ny episode med Roblox. Beklager at det tok så lang tid, for at jeg brukte all den tiden til å ha 10 wins, så jeg kan få spilt denne Extreme Moden på Flood Escape. Så nå er det på tide å kjøre på og kjøre i gang. Skal vi se, hva er det som skjuler seg her nede egentlig? Ah, her har vi sånt James Bond-musikk. Wow. Ok, dette ser... ok. Hvor finner jeg lobbyen, eller? Hvor finner jeg lobbyen? Ah, ja. Det er en annen gang. Ja, her har vi noe. Jeg kan bare velge en map. Skal vi se, det er bare rom 1 som er åpent. Og så er det noe flere som skal, se. Ja, det er bare rom 1 som er tilgjengelig, så... Ok, nå er det luft. Ok, hvor skal jeg igjen? Ok. Ok, nå er vi rundt med igjen. Skal vi se. Opp, der er det. Opp, vannet går opp allerede. Det gikk så fort. Da prøver jeg en gang til. Ok, da gjør vi et tredje forsøk. Okay, fjerde forsøk.
hvordan skal jeg prøve å komme opp dit? Jeg tror jeg ikke klarer dette her alene, så jeg tror jeg bare dropper det. Jeg tror jeg begynner å bli lei av å spille Flood Escape. Men da har jeg spilt den ganske mange ganger at jeg begynner å bli lei. Ja. Men det blir nok bedre så. Men jeg får se hvilken spill jeg skal spille neste gang. Så det er jo mye rart som jeg kan spille her da. Så jeg vet ikke, hva skal jeg spille egentlig? Hva skal jeg gjøre? Ja. Jeg finner ikke på noe. Vel, tusen takk for at du så på denne episoden med Roblox. Og så skriv gjerne i kommentarfeltet under på hvilket spill jeg skal spille neste gang. Tusen takk for at du så på, og så snakkes vi til neste gang. Ha det bra. Tonight we're running on the right track.